og Jesu navn vil jeg gjøre stort video i morgen. Leier morgen. Kæve ute. Godt vever, og jeg etter livet vi bøybene øyne for jøkkenen. Halv ære for jøkkenen siden det kom atter ur Amerika. Så det går kjøtt. Men så langt som jeg ikke helt sikkert livet, så fortsetter jeg. Og da bør minne ting å gjøre, færre ting, som jeg har behov til å føle jeg skal gjøre. Man må et eller annet sted ståle på en kjenslo her som man hever. Da man er bygge og bølt ut og arbeidet og alt det her. Hver skal det nå være? Hver skal det enda? Hva er det nå til rett og så gjør? Så det er nok sånn jeg har fått å flåa bedre av føreskon vi føreskar i åra ræfyltje og føreskon setningsbyggnei. Og et lydsende minne font, det er ikke ov, det skal ikke være, og det skal ikke være av nei av foten, men ORT-endingene og hokshott og innkjøshott og alt det. Det var hva det, men myntje og syndrom kvarsfallet. Ganske særlig kvarsfall fløyrtall. Ja. Jeg gjør det jo 2 videoer for om møte badnaverden, ja. Men drømte så om nottene at jeg fikk et allopp, og fikk så avfri om et her. Og hei så ikke fri for å legge det ut, og så jeg kortet vekk. Og da jeg hittet backspeglet, så sutt jeg til å vaske at jeg hikk. Du skriver i alt det nye som du egentlig snakker om i en brev, og det sendte jeg så til høvespadene av verdena. Jeg sier dem at det er ønt, og det skulle brøyde seg, det skulle gjøres kærløksfull, miskonsom og rattvis, og ikke være noe ønt borst, og gjøre det ikke til så blir jeg god i himmelen, hitja tiltara, og begynne å døme deg. Og det var egentlig det som jeg ullte ut i 2 videoen, men kvart, da man øyler det ut, så får man også for lengt, når man sier for greflige ting, som kunne være brukt i møte i øynene. Så er det det som er. Særlig av en sånn stående som det her. Men da man spiller, vi åpner korsen, skriver det om det brev, man hikker etter, og rønser det, og avstemmer det, og så sier man send. Og til åpenlyst, man legger det ut av hjemmesynet, og alle kan lese det, og alt det der, så er det det. Så at man skal velge sine bardier. Velge sine bardier. Og jeg brenner for alle røttene og alle rattvise, og at det skal være rattvise i hjørnet. Men hvis det kommer og skal ete meg opp, så jeg ikke orsker og ikke har orsker til å gjøre det som jeg gjør, så er det et allopp. Selv om jeg til støvende gjør det rett og bardest for det rette, men du kanst ikke bergast med det ødlende sen. Så kanst du trøyta det selv, og du kanst komme til å bli sardur, eller simpelthen utkordur. Det er ikke rett. Egentlig er det så at det krever rævlig enn jeg orsker av meg. Jeg setter meg nere og rattlesa 20 suger, skriver notater i iPaden, sender det iver her, og så færre jøkken til øyelig væreslige, legg mest til. Øyelig væreslige, og til retninger som jeg gjør, til færre og en lista, og så er det en rattleser som rattleser til retningene, at det er i orden. Til at det er Bibelen vi får oss vi. Det er ikke bare en årabæk eller sånt. Som øyne tar vil jeg ha rett, men det er selv Bibelen. Ja, så at man må røtja seg selv. Man må passe på seg selv. Jesus sier, være tikkum fyrir mannen. Være tikkum fyrir mannen,
beware of men. Vi skulle være akkur for mennesken. Og slett ikke ståle på, blindt på øynekvann, til han tog seg mjukt og ljøver og ser fitter ut. Jeg har snevelen vi atlun, men også som sier, velger akkurat bare det vel, omhyggjelige. Pratikaren 98, let klægir tøyne være alltid kvitt, og let hødde tøyne onka salvo trauta. Let klægir tøyne være alltid kvitt, vaska der Jesu blaue, og let hødde tøyne onka salvo trauta. Sirk 4, og legg de etter å være under salving andans. Hødde tøyne onka salvo trauta, trolig andans kraft. Utan til kunne vi ikke gjøre, og det er viktig for meg at jeg ikke ferdig av spåren og bare ta som korona. Men, ta det oppe og ta det fylle med, så tås jo til og en av tog, men når du har lagt det frem av øsene, det kan ikke være et endalest det som jeg tås jo at det er ikke koronarapporten. Det er ikke koronarapporten, eller badnavendarstruje. Nu er en klubb, eller en fellesskaper av sardum folk stående her, og de organiserer seg, og jeg vil sikne de, og ikke de Guds vind i sinne segl, at organisere seg og få politikere som part, og segførere og alt, og få til ønte borsten i badnavendene dømt, ikke bare til å ha bøter, men i fangsel, og så gjør det. Det er ikke dømmen. Men er jeg så imot badnavendene at alle som man er, ja, som man er nå, hadde vi haft det bedre utan henne. Men skal hun avtekast fullstendig, her er det heller ikke. Hun skal være rettvis, hun skal ha sunna fornuft, hun skal ha skil, hun skal teka seg av tøymen familien og tøymen bøtten som verilig har tørv, og det gjør hun ikke. Det vil si, og det vet jeg det gjør hun ikke. Det er rævlige ring og tilfellene her som er simpelt enn for tungt å få oss vi. Her kunne det gått hvor klaffa fyrir slett ikke et. Men om hvor løyde tilfellet her kunne det sette sånne tunge reiv i 2 år og syka det nye inntil familien brottnar eller man rymmer av landen. Jeg sa negdømer om at her, og at det løydes pyrstanken. Ja. Nei, tjamer er det først og fremst at tøya og polera. Jeg har tøyt, altså jeg tøyer ikke enn, men det polerer. Spøyde og pusse. Gammalt søl, spøyde og pusse. Men nå føler jeg til altså at det begynner at harna. Det er akkurat som det som jeg arbeider vi til å være så avlivet og blett. Nå er det minne å komme etter. Det er akkurat som løyre om en hånd under harst. Det var livet, det var ikke harst akkurat, men livet. Og jeg kjenner jo av meg etter første ferie i Jøgnen. Men det kan ångkande garantere, det kan godt være at øyne fra trett, at han har tatt, det var det ikke. Men jeg ser spentur. Hva er spentur om? Ønsker ser noe i oss nær. Jeg er spentur selv for selv produkten. Sjálvun produkt. Jeg vet hva det er. Jeg vet hva det er, hva det er ombord, hva det er inneholder, det er til røtte årene, det er sier det rette utsetning, at setning. Stender det rett om grundalei, det gjør henne bøyblene ikke. Første Trondheim Danielsen eller Dahl. Men først skal King James gjør. Ja. Hon er ikke min bøybel, hon er Guds bøybel. Guds bøybel. Det er ånga standa mot navn og igjen. Og det er ikke noe standa, det skal ikke standa. Det er først King James, høyla jeg bøybel igjen. Ja. Høyla jeg bøybel igjen. Halleluja.
Nu är det 20 minuter. Jag bestämmer mig till att ta så 20 minuter som jag får säga tack för mig. Have en god dag och så vidare. Men allt det här, have a wonderful day, have en god dag. Skrampel. Halsa så att have en god. Och så att du ikke blivit frälstur än, så have en vanaligan, ofrialigan, rävaligan dag. Hev du Guds fri och du satt du satt där gör du vid god jag tror ni Jesus Krist har du så en frialigan gåan signaden där. Du inte frälst du måste du ha en rävligan där. Just väl. Inte bli frälst. Sök god inte du bli frälst. Fast fri vid god. Inte ta inte där ofri. Just väl.